kanskje gøy. Åssen er det man sniker seg opp på han, og så backstabber? Er ikke det noe man Du kan må gjøre? jo bare gå sakte med bumperen. Men det er veldig vanskelig å få til det uten at de snur seg, altså. Det handler litt om timing, liksom. Det gjør det. Men du kan også plukke opp en item som completely sletter footstep-lyden din, da. Senere en ring. Så da går det jo. Da går det, men akkurat nå så... Det går! Det skal gå! Men da må du time det veldig bra. Altså, du må ikke være for treg og liksom ikke for rask, liksom? Nei, for han kommer til å snu seg når du er innenfor backstab range på han. Og da må du liksom rekke å gjøre det før han snur seg. Ja, men da er det bare å klikke på høyre, ikke sant? Høyre left button, ja. Vanlig left button. Ja, ja. Den du vanlig slår med skal det være. Men det er jo ikke sånn helt sikkert at du backstabber hver gang heller, føles det. Så... Oh, wow! Oh, wow! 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 Gikk det bra? Høres ut som det gikk veldig bra. Nå, igjennom veggen! Ja, det gikk dritbra.